Jan Halvor Halvorsen, sesongen 2024, den over. Hvordan vil du oppsummere dette her? Nei, kan vi begynne først med, vi rykket jo opp to ganger, og så var jo målsetningen nå etter to opprykk i Obos-ligan 2024, at vi skulle være et Obos-lag i 2025. Målsetningen når jeg kom til klubben var vel at vi skulle egentlig rykke opp til Obos i år, så det er egentlig ett år på forskudd, så utifra målsettingen i år da, med at vi skulle stabilisere laget, det har vært strålende. Vi fikk jo en femteplass til slutt og en kvalik til og med til Eliteserien, som er veldig imponerende. Så meget bra utført av alle spillerne, synes jeg. Det er tatt enda et nytt nivå, og føler vel også at vi har vært et av de mest stabile lagene, og det, også, det lover veldig godt. Har noen gang tørt å sette for seg en femteplass i Obos-ligaen etter tre år i Lyn når du signerte for første gang? Ja, nei, jeg pleier ikke å se så langt frem i tid med mer å ta ett år av gangen, men nå rykket vi opp første året, hvor vi gikk gjennom serien i tredje versjon uten tap, og så, ja, så gjorde vi en veldig god sesong allerede i andre versjon første året, hvor vi fikk en kvalik, hvor vi holdt på å rykke direkte opp også. Det var jo en veldig spennende avslutning med den siste kampen mot Fram, der vi måtte egentlig vinne 10-0 og vann 10-1. Og da var det egentlig fokus på dette er ikke den skuffelsen med at ikke vi vant 10-0, men at det ble 10-1, men da hadde vi fokus på at vi faktisk hadde fått en kvalik, og så veldig positivt på det, så vi prøvde å slukke den, kan du si, den nedturen med at vi var så nære å rykke rett opp, med å heller se positivt på en kvalik, som vi utførte strålende, med å slå ut Tromsdalen først, og ja, var det vel 5-1 mot Hødd, som da kom til, var på kvalik i Obos. Så det var veldig, veldig bra. Og så var vi spente på, i og med at det er lite utskiftninger i troppen. Vi har hatt veldig kontinuitet, så vi var veldig spente på dette med Obos-ligaen. Vi visste at det ville selvfølgelig bli enda et nytt nivå og ganske tøft, men det synes jeg spillerne har gjort veldig bra. Veldig imponert. Det har vært et par høydepunkter i Obos-ligaen også. Du fra sidelinjen, har du ditt favorittøyeblikk i år? Nei, jeg synes jo, jeg har jo vært med så lenge, og både som spiller og trener, at jeg må jo si disse to kampene mot Vålerenga på Ullevål, utsolgt, Intility utsolgt på Nadderud 16. mai, det gledet meg veldig, for da følte jeg liksom at da var vi tilbake i toppfotballen, pluss at jeg var veldig spent på spillergruppa, hvordan de ville takle, kan du si, en sånn atmosfære da, med så mye tilskuere, og ja, mange av de hadde jo kommet rett fra tredje divisjon på en måte, så, men det var en god erfaring og en god utvikling for hele laget, og det taklet de veldig bra. 1-1 på Ullevål, fullsatt uavgjort mot Stabæk, fullsatt Nadderud. Nå ble det tap på Intility, men vi gjorde jo egentlig en veldig god kamp, og det var en jevn kamp, så spillerne har fått gjennomført en sånn hvor de har fått utviklet seg på mange områder, og det er jeg veldig glad for. Jobbet dere noe spesielt inn mot den Ullevål-kampen? Men har vi visst at det skulle bli fullsatt? Nei, ikke noe annet enn at jeg ville at de skulle gå ut og slippe seg løs og nyte øyeblikket. Det var det som var fokuset. Har dere satt noen målsetninger for neste år allerede, eller blir det etter juleferien? Det blir nok etter juleferien, så nå må vi, nå er det en trening igjen, og så er det, får de en velfortjent ferie. De holdt jo på helt til 3. desember i fjor, og lengre i år også, så pluss at de har lagt ned et veldig godt stykke arbeid gjennom hele sesongen i forhold til hver eneste trening hvor de har jobbet hardt. Så velfortjent ferie til alle. Og du, hva er planene for juleferien til Jan Halvor Halvorsen? Nei, nå blir det litt, det blir jo jobbing, men det blir litt annen jobbing, mer telefoner og sånn, og så skal jeg på et klubbesøk. Jeg har gått 3 år, så jeg må fornye den pro-lisensen min. De 3 år har gått veldig fort. Jeg trodde det bare var 2, men jeg fant ut at det var 3. Og da er det enten at jeg er på cupfinalseminar eller drar på et klubbesøk. Så i år så drar jeg på et klubbesøk, så
så jeg fornyer den lisensen. Ja, og så litt julefilmer, og så vi tilbake igjen neste år. Ja, det var en liten tur til Tenerife en uke. Det fikk ikke jeg og kona mulighet til i fjor. Vi har en leilighet en uke i året, så da blir det det i år, 12. til 19. desember, så gleder jeg meg til det. Ja, og jeg må også til slutt da, få takke Bastionen på vegne av meg selv og alle spillerne for en fantastisk støtte gjennom hele sesongen, både hjemme og borte. Og jeg håper og jeg tror og jeg vet også at de har nytt denne sesongen, også disse kampene som har vært fullsatt, hvor det har vært litt den gode gamle, det gamle trøkket som da spesielt mot Vålinga de to kampene. Helt supert. Takk skal du ha for en ny og innholdsrik sesong, Jan Halvor. Vi gleder oss neste gang. Supert. Takk skal du ha. Det var hyggelig.